Selv om hovedposten i kveldens valgrevy altså duellen mellom statsminister Gro Harlem Brundtland og Fremskrittspartiets Carl I. Hagen, skal vi først ta for oss en annen form for duell mellom statsministeren og Høyres Jan P. Syse, og denne innledet faktisk hele valgkampen. Han kan ikke gjøre som Ludvig fra Flåklypa. Gjemme seg under dyna og si det farlig det. Han må nå tørre å komme ut og si fra hvor han og Høyre står. Han må tørre å ta en debatt med Carl I. Hagen. Ja, vi må nesten spørre. Går han å være så redd da? Så ser jeg hun da begynner å snakke om meg og bruke Ludvig og gjemme seg bak. Det synes jeg er virkelig for drøyt i en valgkamp som burde dreie seg om mer alvorlige problemer enn vårt land har hatt efter krigen.